Jeg skulle ikke til sjøs. Jeg var ingen sjømann. Jeg hadde handelskorn. Og jeg hadde jobb i en forretning i Larvik. Men så var det en sommerdag da, i 1939, så kommer den nye tankbåten inn av Larviksfjorden, Skaraas. Den var bygd bare et år eller noe sånt i forveien. Og jeg så den båten. Og så flott og fin. Hvitmalt, med det skorsteinsmerke med B i over. Det var en søndag, ja, 3. september. Vi kom fra Leningrad. Og vi hadde losset bananer. Og gikk igjennom Kielekanalen den søndags ettermiddagen. Det var et usedvanlig pent høstvær den søndagen. Og det var en masse folk som promenerte der ved bredden av denne kanalen. Tyske tropper hadde gått inn i Polen den 1. september. Og formiddagen denne søndagen erklærte så England og Frankrike krig imot Tyskland. Jeg var jo veldig ung en gang, men jeg så disse som marsjerte der, og som kjente de da krigen var brutt ut. Og jeg så det at de hilste på hverandre, men de heilet også. Klart, det var jo et nervepress. Det var jo det. Og jeg vet ikke, men det var vel kanskje slik med de fleste av oss, at innerst inne hadde vi en tro og en tanke på at vi skulle klare oss. Ute på dekket dine, så vi hørte hva dunk, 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 dunk fra maskinen. Og så var det en som kom ut på mellomdekket. Det var ingen andre enn Alf Hoyne, kaptein. Og vi så på han med en gang at det her måtte ha skjedd noe, for han hadde tårene nedover ansiktet. Og så sier han: I dag er Norge i krig. Den tyske nasjonen har okkupert og gått inn i Norge. Og vi gikk da tilbake til lugarene våre. Det ble ikke sagt et ord. For det første jeg kan huske, det var jo det at hva vil skje nå? Kommer jeg hjem noen gang? Når vi kom tilbake til Singapore, så fikk vi liksom oppdage hva krig egentlig var begynnelsen på. For det første så ble den her fine, hvitmalte båten, den ble nesten svartmalt. Et mørk, mørk gråfarve. Skorsteinsmerket ble bare malt over og feia over. Og vi skjønte jo faktisk nesten ikke noe av det. Det ble påmontert bak på atterskipet, en svær plattform, jernplattform. Der ble det plassert en 4,7-tommers kanon. Det var ikke noe småkanon. Og vi lærte etter hvert alt dette skytset som vi da fikk ombord. Og vi var ute og skjøyt med prøveskyting med den svære kanonen. Og bikkja, den skremte vi livet av, så den måtte han med Sturten som hadde den bikkja. Den måtte han skyte, for den ble helt ødelagt ut av det skuddet og skremt.
Så det var litt der, og da fikk vi vår første oljelast med nesten 15 000 tonn med høyeksplosiv gass til flyvåpenet. Og fikk vi beskjed at den skulle til Storbritannia.